meg som sumpen, men kommer i en fei over dumpen. Hysj her i farta, snakkas. Jeg ligger i trinn over alle i trappa på takta. Check it, jeg legger det ned sånn som det passer meg. For flowen er hot som et vaffeljern. Verbalt er jeg mer enn bare passe gæren. On point som en passer er. Høra, hysj, har det du trenger i bøtter og spann. Rett ut av ovnen så flytter det mann. Jeg kicker det som kun disse føttene kan. Støtter du han, gi en like og sub, så skal jeg bringe det som fenger godt. Og få folk til å slenge sine hender opp, ey. Denne karen er fartig, og han rapper for alle i Larvik. Det er hysj.